kveldens musikk, og det er en ganske særegen musikalsk hendelse dere skal få være med på. For det hadde seg også sånn at Tore Renberg, han skrev på en ny roman, og så fikk han plutselig ideen at denne romanen, den trengte en låt, og så ble det hans gode venn Jan Ove Ottesen som tok seg av å komponere den, og nå er han her for å fremføre den sammen med The Real Ones og Christel Alsås. I all sin prakt og velde er de nå klare, og låta heter Vi ses i morgen. Vær så god! Aldri så godt at det ikke galt for noen. Jeg ikke meg selv nå, jeg din. Og når du i rommet, går verden under. Du ikke deg selv nå, du min. Si det ikke skal bli katastrofalt for noen. Fingrene mine over din hud. Det her er elektro, det er verdens ende. Legg deg ned nu, jeg bryt. Så drygt som dette er, kan ikke stoppe det her. Sånn har du aldri sett meg før. Jeg lover aldri fått meg før så hungrig som dette her. Det her er så godt at det må bli fatalt for noen. Dine mirakel minner om jord. Men må det bli aske, må det bli djevelskatter. Av den natten du blei stor. Skal du og skal jeg til slutt stå til tak for noe? Men begge vet at må skje. Skal jorda opp med kjeften sin og sluke denne filmen ingen andre får se. Så drygt som dette er, kan ikke stoppe det her. Sånn har du aldri sett meg før. Jeg lover aldri fått meg før så hungrig som dette her. Tror du det, min kjære, at vi ses i morgen? Kan du ta vekk denne sorgen for meg? I morgen.